Vil du vite mer om den digitale byggesøknaden for fagfolk? Vi besøker gjerne deg og firmaet ditt. Jeg synes det er veldig bra å få en gjennomgang, for da er terskelen for å sette i gang selv mye lavere. Du får veiledning i hvordan du bruker løsningen, og vi får nyttige tilbakemeldinger fra deg. Alle disse tingene gjør at alltid så mener at vi får en bedre form for søknad og en søkeprosess som er mer smertefri. Det er det som har vært bra, ikke minst for oss også, og naturligvis for saksbehandlere. Er du den neste vi besøker? Ta kontakt med oss.